morgon. En Vill jag ut nu? Ja. God morgon och hjärtligt välkommen till detta möte i nätnon morgon. Nu var det en förrakta av corona, men det är gott att vi kunde vara samman och hämta hot och synja samman och höra Guds ord samman. Vi får börja via synja sanchen nummer 131 i sångbok Guds folks. Det sanger till Arnold Børrud som Charlotta har tøyt. Jesus kom att dödja för det. Och att han nå så kommer Rickard att inlöja. Jesus kom att dödja för det. Kom av himlen och fralät sig ja, krosse måtte konkur bløa til at bjerga fall og vær. Jesus kom at dødja fyrir te, lengt fra Gud, vår og tu og så nekv god elskaje kvann sindara et søn son han offraje. Jesus kom at dødja fyrir te og han sier vann av Satans makt. Allt fullgjort, Seors roper runkar. Allt honom underlagt. Jesus kom att dödja fyrir te. Han så dörst vi blåe och så ej mor han nu spyr kväll Djevor tu till frälsaran. En annan för välkommen. Och Jesu navn till en löt ur Ebenezer här vi synja och tala om Jesus. Klockan 12 så nedvarspar vid sundagsskolan så sier äntligen fra heima. Vatten och föräldrar är vid nedvarspar sundagsskolan klockan 12. Vi är här där att vi inte boa glede bådskapen om Jesus. Sånn Guds som kom inn i den heim av frelsa mann og attena. Det var nytt liv, nytt av vevn og nytt innehalt til bådskaperen som den beste av ætlån. Arne fra Bojar skulle bya sammen. Gå og god og feir. Takk for dette høve vi har at jeg kunne senda nedvarspa ur Ebenezer vi sandje og tal. Sikna løtna Signa til lusta, kjøv ta imot tunn fri, og tunna glede i hjärsta, og i det. Signa sundagsskolen 18. Vi letja ta i hender tunna som vi bor fram her og eisen herre, og for Jakob Gottfrid som skal bære et år fram i det. Og vi takkar til her, og i Jesu navn. Amen. Vi skulle nu samman synja sanchen nummer 804 i bøsene.
Tack mig allan Herre Jesus. Och det är Peter Haberg som har gjort ordene och Jens Godsen gjort lei. Tack med allan Herre Jesus, tack med tack är där, vet du allt och i morgon löve, tack med du ser, att mot hjärsta så visat att det maktar ej sjålt att släppa harmsens vävon gänga tojna laj. Tack med Jesus ger mot hjärsta Aina vänt mot lägg med takt att du inom barme så jag ser det som håller troar efter det som Röten tun oi bar med munnen Jesus älskar till med oi hansens vedla bruset glädde hetta med sälla Jesus du mer dögnum långsens vedlos treimar karlags fullt med bär och du sars det vill så fegin färra kvär till mot hjärsta Jesus teska till vär stilt. Nu hör vi Jakob Gottfried tala. Ja, god dagen. Og takk for den muligheten at bera fram en boskap fra Åregods. I morgen teksten fra Markus her, Evangelium, kapittel 20, versen 16 til 22. Og i skriften hva skal jeg gjøre for at jeg kan arva evet liv? Hva skal jeg gjøre for at jeg kan arva evet liv kanskje spørninger som du som lustar det hever. Spørninger som du kanskje omgående hever uttrykt vid åren, men som du kjenner
innan ui til. Og teksten i det fra åregods kan peika til av svære til hentan spørningen. Det kan vise til hva vi ikke skal til, eller det som ikke nok for å få til evige livet, men det vil eisne vise til hva det som skal og må til for at du kan arva evet liv. Og når jeg leser sånn teksten, så og hukser med den teksten, så verst, eller så eier jeg i hoa sammenhangen og i øtlen heser evangelien Markus her. Jesus, det han som fra början av identifiserar som Jesus Kristus, soner Guds. Og det han som i teksten i det, som avren kommer til, og det han som hever den dialogen ved den mannen, så spyr han om hva skal til for han kan arva evet liv. Og som også om at Jesus tar til den mannen, så det at Jesus i verleggen av ved, ut av Golgata, her han om ikke med langa tog skal være krossfester. Og hva det tidlig som at avslutningen til avretning Jesus er at han ikke krever på å være sånne gods, så det verleggen til at han var krossfester for synder folksyns til åkken mennesken. Og i hesson sammenheng til munnegur lese hentan teksten. Markus 12, vers 16 til 22. Ta i han ta for ut av veien kom ein rennande, falla knä for i hånden og spurte han. Gåe mestare, hva skal jeg gjøre for at de kan arva av et liv? Jesus sier vi han, hvor kallar du med gåan? Ønsken gåer utan ein, det god. Du varst bøyene, du måst ikke drive hår, du måst ikke drepa, du måst ikke stjala, du måst ikke bære rangans vittnesbord, du måst ikke gjøre svik, feirtøyn og movertøyna. Han svarer i hånden, mestare, alt dette har vi hilde fra tøy jeg var unker. Ta hukte Jesus på han, fikk kærlega til hans og sier vi han, eit fattast der. For av sted, sel alt og du eier og gjev henne fatøyke til. Så skal du eie skatt i himmelen. Kom så og fylg med her. Men han var ytla vi av hese tale og for sorgafotler borster, tog han var oppvolliga ryker. Og så er det først her at hese mæren kommer rennande til Jesus og fettler av knæ fyr i hånden. Det at ein kommer rennande til Jesus indikerar eller viser at det som han hever på hjertet avtråkkande. Og eisen hetta at det malbevist at han vil møta Jesus. Og det at han fettler av knæ innebär i ødelføren tvei ting. For det første viser dette hvordan innelig, eller desperat, henne bønnen som om å få hjelp. Og i sattene før det eisnet viser dette virring hans herre, og asanna av til myndlega og førelega som Jesus heie av veita hesa hjelp. Og da jeg har trett og hukse om at det som akkurat ryker, så det oppad det viser det oppad tydligere hvordan desperater han at han med ved en slik sosial status skal fettla av knøyene for en nøren person. Nå, det som hese med gjør godt, kan si, det avtråkande og lus neive spurningar som man søker svære på, så det er ikke noe som jeg leder litt til, men jeg gjør alt for å få svære på. Det er så kjøtt at det er sent. Han tiltaler Jesus gode
mastare. Gåe her merker tutningen at det vera moralst gåer. Det er en tiltalan av Jesus er en virkjenning av til moralska reinleika Jesus er. Hans er moralska karakterer. Nå, best god og han alene er fullkomliga, treidalest og i allar atfer gåer, det vil si morals fullkommen. Hette er verdt av i hoa som Jesus heldur avfram at hosa vi mannen. Og mestare merker lærare. Og da han her kallar Jesus for mestare i samband med spurningen om av et liv, så det er en virkjenning av at han ser Jesus som verande føran fyre, at jeg vil svær på enda spurningen som har vi frelse å gjøre. Så spyr han Jesus, hva skal jeg gjøre for at jeg kan arva av et liv? Nå, den maten som hese spurningen er året på, avduggar fyrir okkun, oppfattene han til en mann av hva skal til for at han kan være frelster. Han spyr, hva skal jeg gjøre for at jeg kan arva? Han hokser etter ekkførst som han skal gjøre for å oppnå dette, at jeg oppebore av et liv. Hva skal jeg gjøre? Fokus på egnar gjerningar. Og er det ikke eisne en ansøkn og i hesson spurningi da det var spurt om hva en kan gjøre for at en kan arva. Ligger det ikke i hotetsen til at arva at det er noe som en fær, ikke noe som en gjør seg verdjan eller fortjentan til å få. Det mest vanlige som vi kan kjenne eller forbinda ved til å få arv er til at bøtten arva sine foreldre. Anten til de er født inn i familiene, eller til de er atlått. Eller det kan være anker som vil tilskriva en arv til omkran. Man kan utføre si at setten helt av spårningen er rattur, du frelsan er veldig nega som må arva. Vi tøttningen er av at det er nega som må få for antje. Til en gava som Efesbrev 2, 8-9, så greit lyser fyrigen, som sier, «Tog av nøye er tid frelst vid trygg, og det er ikke av tykken sjolven til er gava gods, ikke av verken, for ønsken skal råsa seg. Og jeg husker om hvordan tøyn hoksan ganske er om dette. Heldig til at du kan gjøre det fortjentan til det evige livet, etla sørst du hvordan omøvelig det er til mennesken vi har egne verken at oppnå dette. Etla vi er røyna å leve et godt liv, så godt som noen ene for mekna. Og i hukse som hukse om dette, så kan man spyrja seg om at hvor kom Jesus, sånne gods, inn i heimen og gjørdest menneska enn så åker. Og hver er Jesus, som sagt, av ved til vi han tar seg av mannen. Jesus er jo av ved til Golgata. Og det var her han vann noen til evige livet. Det var her han ble krossfester og døye for å kunne liva og få av et liv. Tror skriftstø som tydelig viser dette, som vi lykkes skal sitere, kjent. Johannes 3, 16 sier at du så elsker i god heimen at han gav sånn Herre Jesus sin einbarna. For jeg kvart han og tror han ikke skal fortapast, men hava av et liv. Og bant åren her på Johannes vil det vist hvordan menneskesånden Jesus skal være litt opp som merker at han er krossfester. For jeg kvart han som tror, det vil si at sitter alle av Jesus, skal hava av et liv i honom. Og Galaterbrevet 2, 21, her stender fast rattvis ved lov, eller lovverken, så er jo Kristus, det er til antjes. Og så ikke at det evige liv er i Kristi Jesus, og det er til hans her som må vende oss for å få
av et liv. Og det er det som Jesus ikke viser her som manne. Og då sier han vi han, Jesus sier vi han, vers 18, hvor kallar til meg gåan, ønsken er gåer, utan ein til god. Nu heter fyrre part av Sverige Jesus her. Hver Jesus fokuserar på uppfattande av som mann av hvor Jesus er. Det som jeg vil kalla Jesus for en gode mestare. Hver er gode en asan av liv i Jesus her, hvordan morals rent og det er. Så hendan asanen av reina og perfekta liv i Jesus her, burde finne hendan mannen a spør seg sjálvan hvor er ta hesen med. Og tog er det Jesus spyr han, hvor kalla to med gåan. Det er spurninger som atler å få mannen at huksa. Da jeg hukser om akkurat den maten her som Jesus røyner at tåsa vi denne mannen på, så er det eisende viset eisende hvordan tryggven av Jesus ikke er en tom tryggv, som du bare tror, men hvordan hun er baseret på at og ei vil at den oppfyre hva Jesus hever å sige. Så Jesus sier ikke at han ikke er gåer. Han sier heller ikke at han ikke er god. Det har vært flere ferier i hesten evangeliene visst av goddomlega Jesus her. Og bare for å ta et døme, så husker jeg om Markus 2, hver Jesus sier at han er valgt at fyrirgeva synder. Og spørningen er ta hver kan fyrirgeva synder utan ein. Det er god. Settene pastor av sværnen er du varst bøyene. Du måst ikke drive hår, du måst ikke drepa, du måst ikke stjala, du måst ikke bare ranka vitspor, du måst ikke gjøre svik, er færtøyn og mauer tøyna. Jesus viser her til, man kan sige, sattni helt, etla sattni talvo av taman tutsjo bånen. Og til det bøyene som her vi vidskiftet okra vi nastan a gjerra. Og det vil jeg kalla for det vannrøtte vidskiftene. Og Jesus nevner ikke om de fyra første bøyene, de fyrre talvona, som her vi vidskiftet okra vi god a gjerra. Ei helter nevner Jesus da tutsjena bøye som sier at du måst ikke gyrnast. Nå jeg ser bøyene som Jesus citerer for mannen, det er tidligst å være uttøtselig, noe som en kan gjøre eller en kan oppfylla. Og som jeg svarer Jesus, mestere, alt dette har vi hilde fra tøy jeg var unker. Alt dette har vi hilde. Dette er lagt av hansara avrik. Husker at det kanskje er en frustrasjon i hansara svære. Kan jeg si, ja, men mestere, alt dette har vi hilde fra tøy jeg var unker. Og ta saknas han etter tryggleika, eller visse om det er vi av løyve. Da hukte Jesus på han, fikk kærlega til hans og sier vi han, eit fattast der, færast der, og sel alt ut og eier og gjev en fatuk til, så skal du eie skatt i himmelen. Kom så og fylg med. Det hadde Jesus sikret på han, indikerer fokus, og han viser det at det som nu kommer er avgjørende. Og til Jesus fikk kærlega til han, merker at Jesus nu for å vise hon kærlega, eller kanskje rettere, at gjøre kærlega mot i honom. Tog kærleike, særlig han som er kallet av agape, har vi verilige og aktiva omsorgen for nesten å gjøre. Det er ikke bare en heit eller god kjensla for honom, men en handling
som vi gjort honom till bästa. När Jesus han säger hur förringen är för att det som är kan komma till det eviga livet. Och Jesus inser att visa honom av detta. Och vi visar nå detta att göra möjliga för att vända vi och att gripa ta fatt i det eviga livet. Hur säger Jesus detta? Ett fattast här. Jesus visar honom faktiskt hur stort han är fra att få att det eviga livet som gave, men samtidigt hur långt han är fra att kunna få att det eviga livet orsaka av äknon verskon. Nu, vi har säga vi han för oss det, sälj allt det du eier och gör fattuken det, testar Jesus henne mannen. Hur väl han nu verkligen helter så tutsi bøyene. Og vi ser fylk med peikar Jesus samtidig av seg sjálvan som god og veien til det eviga livet. Så det første, hvordan vel hever som er nu klar helte bøyene motvis nesten. Bøyene er ikke bare at du måst ikke gjøre noe skreft mot nesten. Bøyene er reisende at du skal elska nästa tøyen som til sjølvan. Så om man virkelig elskar nästa tøyen som til sjølvan, er han så ikke villig til at selt alt det som han åtte og givet fatøkken det. Detta klarar han ikke. Og hva er det tøtjende bånen? Du måst ikke gyrnast. Klarar han å halda til bøye om ikke at gyrnast. Jo, han er en okkelig ryke med over. Han er nokkar okner, og han er alldeles ikke finnes hetta, utan å troa nokko ettertøy. Og det er ikke nemlig hentet han troa han, eller gjernet etter oknen som gjør at han veler ikke er fylltja Jesus. Kom også om at Jesus, eller Årgods, i 4:10-6 avværa måter slikare troan. Jeg sender med landa at de som ryk vilja vera, fattla i frasting og snerro og mange tapeligere og skiliga gynter som søtja menneskene i øying undergang. Dette har vi kallat peninga kærleitje til å si en troan eller en gynt som får valda okon og som leier borster fra gode. Hva har vi tatt fyrretalvene? Hva har vi tatt bånen som har vi vidskift akkurat vi god at gjøre lottratt av vidskiftet? Alt som åker løyvene setter hakre en god gjør åker til en avgod. Fyrsta bøy sier at du måste ikke ha ære godar enn med Jehova. Og nettopp vi har sett at rystum hakre hever han brått det fyrsta bøy. Kolossbrev 3:5 sier til dømes, eller setter direkte av lykkasting i middelen her. Her stender det hevesjuka er av goda dyrskan. Det som jeg aldri har vært i sånn her, det er at Jesus nevner slett ikke de første bøyene i lovene, de bøyene som har vi virkskiftene middelen mannen og vi god at gjøre, men i stedet for setter Jesus seg sjølvan, og han sier, fylg mer. Jesus er ikke på nægra måte i måte loven. Han kunne ikke funnet på at tale måte gode. Han er ikke kommet at sette loven urgyldig, men at fullkomma lovene. Det som fattas Jesus mannen får avtløy i sambandet med god, og Jesus sier, fylg mer. Det er altså som Jesus velger sier, hvis du skal ha samband med god, så skal du fylgja mer. Og etter en det viser av hvordan Jesus selv er god. Johannes sier i sin evangelie, at han siterer Jesus som sier at jeg er veveren
sannleiken og livet. Ønsken kommer til feiren utan vi mer. Og kommer mot endan av oss tale. Og spyr han den spørningen, det som mæveren til reier at det grupa til som kan veit honom det evige livet? Det som mæveren til reier at jeg nok det alt for å få det beste? Etla setter han rydgjødømme i hesen heimen hakre enn rydgjødømme i det kommande. Til evige livet. Hvordan reagerer han på René Tjadegåa, mesteren? Jeg tenker at men han var ytla vi av hans tale og får sorgarfotler borster. Da han var oppfølge ryker. Han venter seg borster fra Jesus. I kapittel 8 i Markus, beint Aron, her sier min les med til Anna, han sier, hva beta da menneskene om ta vinner allan heimen og bøta i salsøyne, eller hva kan menneska kunna gjøre som virle for salsøyne. Nå, dette taler ikke mot oknen og rydgjødømme som så. Det taler om hva det som åker seta hakre enn god. Og ein og hver må spyrja seg sjálvan hva det som han eller hon setter hakre enn god. Det nekka ut høyne løyve som får at her for å komme til Jesus. Nekka som får at her til du setter det hakre enn å møte Jesus. Det kanskje din karriere, det kanskje forhold vi onker menneske, eller det manna åtte, hva er det at sia? Eller det et kvart som du veist at du må sleppa om du velger at fylja Jesus. Det er et som undrast av heppaint, det er at Jesus vil ikke renne at han har disse mannen, da han velger å vende seg bort fra honom. Jesus tvingar onkan å velge seg, og Jesus nøyder ikke valgt. Faktisk kunne mennesker ikke tvingast til å elske Gud, eller elske Jesus. Det er opp til hver enstagan hva han eller hon gjør ved Jesus. Men du skal vite til at Jesus elskar til, og han kallar til. Det er just tog han kom, han leide etter tog som fortapt vær, og frelsa til. Det aller siste årene, som jeg har å si om du vil ha til evig løyve, så er det ikke noe som du kan gjøre det fortjentene til. Det er heller ikke noe som du kan tvingas til, men det er best noe som du kan få som en gave. Tegge til måte disse gavene. Og om du vil hava disse gavene, det er evig løyve, så måste du prioritera Jesus fremst av ötlun. Og det er mestjer at du må venda vi og trykva Jesus. Du må venda vi fra å sette alle tøyt og nekka hakre enn Jesus. Og venda vi til Jesus og sette alle tøyt av han som mestjer at du fullt og heilt setter alle tøyt. Det som Jesus gjør til Golgata. Her han døye for synder tøynar. Hetta heldur i Jesu løyvnen i kommande allar æver. Som Paulus sier i Timotheus 1, 1. Timotheus. Det er 20 år, og til fullnar vært av å fakna at Kristus Jesus kom i heimen at frelsa syndare. Skulle jeg enda i bøn. Heile fæg, sier der, takk for at du gav sånt en einbarna for hvert han som tror han ikke skal fortapast, men jeg var avtløy. Takk for at årtøy alle veien jøknen peikar av Jesus Kristus som frelser han.
Takk for eisen dette stutta brott i Markus herre, peikar nå. Hos Jesus er veveren til frelse, hos Jesus er frelsan og veveren til tøyn. Takk for så løt det herre sikna årtøyt og sikna kventan som lyder av. Vi bid for at andetøyen herre matela til gjørsten herre, og man være slik som søkja til herre, og innskja verlig av fotlen hjertene til møte til. Det bid om herre, og Jesu er døra navnet. Amen. Ja, takk for Jakob. Vi tar hørt så grøtt evangeliet om Jesus, og vi skulle nå synge om henta Jesus. Hvor er han, og hva gjør det han for okken? Det er nummer 131, og hvor er hæsen med vår? Han enda vi sankren enda så, til karlagsfotle med vår, til krossen neldur vær, ja, møyna straff til tolte, og møyna sjukur bær. Han bär sjukur och pojner okkara. Allika med syn, att okkara sinter. Och för häsen mävor och i krossen bära må. Van virdur nyur böktur, Malloja spott och ha. Jo, hatta Guds sonor, vi tar någon grundur fer. Vi sigre in i dejan och mojnar synder ber. Ja, fire mojnar mysterer, såra vår du vär. Och fire mojne lovbrott, tack för så kron och bär. Tog mattor upp nu tåtnar, tog en tunga lår fast. Som vaxt ut hjärsta brannar, du pojnor mojnar töst. Du leivan rådskott Davids, du heje atlan mål. Som lam du barsta stidlor, och tål du ha och spott. Du karlagsfotle mävor, till krossen eldur vär. Ja, mojna straff du tålte, och mojnar sjukur bär. Vi tverra så halda av fram ved Sintja 2 kår. Og det fyrra kåret er nummer 354 i bøkene. Jeg er i endurføtter. Og det 17 er nummer 138, Tøyna Dorto og Frei. Og vi synes at det er tverrfyrir først. Kristi blåe grøttor, og i Guds nøye stande Jeg syntja kan vi glede, tog jeg fikk løyv og meie, og i Guds nøye stande Der Jesus prøyse du hever, signa med syntja vil, om alt du hever gjørst. Mot hjärsta fyllt av frie, så tatt at her drie, tog i Guds nøye stande endurføtter, vi Kristi blåe grøttor, og i Guds nøye stande
Synja kan vi glede, du fikk liv og meie, og i Guds nøye stande Der Jesus prøyse du hever, signa med synja vil, alt du hever gjørs. Mot hjärsta fyllt av frie, så tatt at i grie, du i Guds nøye stande Ta du komst av hattene, og av hånden ui du skapte, varst du sartur. Tu lats lumen opp du stå, og med ransaie tut blå. Nu du högt slittur opp, og verur ardur. Etar love god og herre mun, hjärsta mot du vanste tuin, ja tuin äver ville vera. Du var lov i krossen steja vann, sette med fralse fri fann. Av hjärsta inte störst, du navnet gera. Du av freie, ta du komst av hattene, og av hånden ui du skapte, varst du sartur. Du lats lumen opp du stå, og med ransaie tut blå. Nu du högt slittur opp, og verur ardur. Etar love god og herre mun, hjärsta mot du vanste tuin, ja tuin äver ville vera. Tu mar lov i krossen steja vann, sette med fralse fri fann. Av hjärsta inte störst, du navn gera. Jeg fer jeg ber at jeg kunne utlån en nødja helsan ur Grønlandet, fra leven og her norre i Nonde av Nok, og her sore vi Gagottok. Paul Paulsen kommet iver i Øtlundgåven, og Marion av ved. Og han vært i bøynen og møtt bøttene som kommer rennende, og så glede til å vante til at levende være atter. Og Paul skriver i bønnerløtene, Be at Herren gir utveier nu vid framveis heva nekrar avbjøingar og avmarskingar orsaka av korona. Og så legger han at det var gledelig at færre bojen og møta bøttenen atter som gleda seg til levnar i sommar. Og det samme Chile her norre, tja Philip Siversen og Ola Tindaløy, og her tørveren staurer, og framvis galdande, og de skriva såleis til okkara at familielever vera 26. juni til 3. juli, og søyan tver badnalever og en ungdomsleva. Og så kommer det tydningar mikla til at tørvor av 20-15 folkene til hverja leve, det vil sija lileiaron, sangaron, tonleikaron, og folk til matcher og vask. Og så kommer en opplysning som neutjåkna vita. Hese kunne være, hjelperfølsene støk, og i bølge,
Alla familjer vi bøtnen. Så ønsken halda seg atter, og så legger jeg til at træd at vi vilja feien hjelpa vi ødlom spårningen vi vurgjande flikkving og oppihaldi her i nok, og kunning fastja Ragnhild i skåren Jakobsen, og så et telefonnummer. Det som tarveren nå, det at flikkvingen brøtt neka. Nå vera vi nødt at flikva Danmark, Kjepmannahavn. Men det tryggare. Men at du sama feraselaner varner nekka døyrar enn vanta, særlig innlendes i Grønland. Men de leggja at træt her ivere, at ånden må halda seg atter affæra, de vilja feien hjelpa i ødlun ivamalen og virskiften. Eisne vi feraselen. Og avheitanen at seta seg i samband vi med, så kan jeg tåsa vitt det her ivre, etla helst beinleis vi Paul Poulsen, etla vi Ragnhild i skårene Jakobsen, som bor i Nok, og telefonnummer stenter i bønnerløtene, og så samskipa teg av bestan hot feriene iver. Vi heita ødel at bia at allar hesa lever være hildnar som atla. Tusen takk fyrir at tid vilja stola i bøn. Takk fyrir. Ja, til sust får vi da synge en sang som, jeg vet ikke om de kjenner han, men det en sanger som Osvald J. Smith utgjørst årene, John V. Petersson, Leie og papi okkara, Lukas Avale, Tuttian. Det sangeren, djevet her med sjølvan god, til en vilje møyne og Annars takka vi fyrir i morgon, takka for løt nå, må Herren sikna kvann ønstaka. Sjálvan god, tuin vilje mun og tuin heilge ande ui mer bor, han gleie til mun ber, og Jesus Herre med og mot djeve alltid över verur du mun Herre kongur mun tui ta ikkje langur men Kristus eina tru som eier med og hever fest og i mun og hjärsta ein luitist beta tryggla mig djeva glejer til djeve med og tuina hånd så du kan fylla med og Jesus Herre med og mot djeve alltid torn og i adlar över verur du mun Herre kongur mun tui ta ikkje langur men Kristus eina tu som eier vi og hever fest og i mun og hjärsta at kjenna vilja tuin vi mer hjärstans inskje mot
4 i morgon. Om man har lyttat löte vid sundagsskolan skråne så sitter äntligen vi och får i bötterna att lusta.
Hej tid. Välkommen i Sundagsskola och Ebenezer. Online i dag. Ja, nu var vi etter her. Nu var vi etter her. Ja, Halcher og jeg heter Rakol og Kari sitter her så trofast vi klaverer. Og så har vi finnet noen ordentlig fitt bøtten jeg hjelper dere. Jeg synes ikke det. Så deiligt. Det er ikke alltid vi då så vel at jeg tekner, så det er ordentlig godt at ha bøttene vi. Det er akkurat det. Jo, super. Ja. Og så håper vi eisen at jeg for jeg synes ikke ordentlig vel vi hjemme. Så det er å komme opp ur soffene. Halt jag tror första på det skulle lycka ganska stretcha på sin det så. Är det inte något skott? Om vi kunde lycka få armarna upp på mött. Och så behöver vi lycka få höra blöjning från akvarnören. Så det gott plats till lunken och att fylla sig vid luft. Så vidt. Vi andra helt ner bort. Ha? Är det kommit upp och stanta? Gott. Så halt det att vi får börja. Ja. Ha? Här får vi. Vi får Vi stämma börja vi. Jeg synes jeg kan til hjertet måtte gledes. Ja. Er det ikke godt at vi eier Jesus? Jo, vi kan Og hjertet gledes. noen. Det kan vi gledes om. Ja, til han elsker oss snakk, va? Ja. Ja. Helt sikkert. Må du synes jeg ordentlig vel vi her hjemme. Jeg synes jeg kan til hjertet måtte gledes at høyre hvordan Jesus elsker meg. Han kom av himmel, han tog noen her i jord, tog atler møyner synder opp av seg. Hver kan det fire herra møyne gjøre, jo loj mot fire han liva kan. Han ønsker han at vinne jeg skal være, og leia under mennesker til han. En god sanger. Ja. Ja. Nu halt är att alltså nu vet jag inte hur gott plats det har vi stående, men vi skulle göra tekn och sånt. Og så høyt er det loft. Ja, så man måste stilla sig sen det väl för det här som man ständer hemma. Jag vet inte om allt står, då kan man onkel hycker ute. Ja. Coachnon, man kan väl alla ständer online, det är nog snällt. Et litt teltet nå. Ett test nu. Läks vever det, kanskje Ja. onkel færne ferast. Kanske. Ja. Ja. Ja, men vi måste göra tekn. Vi må visa oss eisne ordentligt väl vi, helt det? Att göra tekn. Jag vill vara en vitte. Ja, kom. Yes, bestemmer vi. Jeg vil være en vite, jeg vil spreie ljós. Jeg vil være en vite, tja ørona setta ukås. Jesus lever og han mun, han veien viser med kattlar sjøen. Jeg vil spreie ut ljóset kvann der, og æra frelsar mun. Jeg fortjent. Jeg vil være en vite, jeg vil spreie ljós. Jeg vil være en vite, tja ørona setta ukås. Jesus lever og han mun, han veien viser med kattlar sjøen. Jeg vil spreie ut ljóset kvann der, og æra frelsar mun. Frelsare mun, det som fullbann, vi tar den og æra det, som tøyne bøn, vilja vi til, saman burdar gjerra tunna. Jeg vil være en vite, jeg vil spreie ljós. Jeg vil være en vite, tja ørona setta ukås. Jesus lever og han mun, han veien viser med kattlar sjøen. Jeg vil spreie ut ljóset kvann der, og æra frelsar mun. Ja, ordentlig godt. Elsker han sanns. Elsker jeg Ja, stedet han så Han er godt. sånn glevesanker, ja? Ordentlig. Ja. Ja, nu er det eisne at gjøre tekst. Lusta nu så vel. Jonas og en kväll. Ja.
Ja. Det har sjøvn om Jonas. Ja, det är en god söva. Det är en god en. Ja. Och så må man ästen ropa också härselsöst, da? Ja, det är det. Ja. Så vill ha att bötten här det råpa ordentligt. Ja, visst det lägg ner i botten och Lägg ner och så här. så här. Och så ordentligt härs, da? Är det klart till det? Är det? Ja, hicka så. Så var det bra. Lursta nu så väl om Jonas och en kväll. Lätt ner i botten under sjönon. Och hur så kom han här, kväll brukte han som fär. Lätt ner i botten under sjönon. Och spånskap han ju bär, och hjärtan och jag ser. Nästan jag hörde omkring från omkring så vi omkring till. Det var ordentligt här. Det ristes det. Ja. Ordentligt gott. Fint. Ja. Nu för är lektion sen att be. Hej, tid och tid som är här. Det är geiligt att självt vi kunde bjuda till att komma och Ebenezer det att ta bort till att ha en online söndagsskola. Det är otroligt glad om att ta bort till. Vi får nu att bia så vi tar händerna samman. Låt egen hjärter och så lustar vi väl. Herre, vi tackar dig för att lukka mycket kvar för omståndare om det är corona eller vi det samman eller vi sitter hemma här att toerst alla ställen är här. Vi tackar dig för att Herre, hvis vi er benchen, när vi kan lägga ta nöttan och tunna händer. Vi tackar för att hvis vi är glada så kan vi glädjas ut här. Signa till oss och lötna vi tar oss samman och vi ber att du måste vara tja. Att de som hittar det, vi ber oss för landsmyndelagon, att du vill göra timon bursdom, att ta gåar outgörer och i stövn som vi gör i. Vi tog namn i amen. Så färre där syns inte mig. Känner du andra sanchen helt som vi var synja nu? Jag känner igen och råknar vi att öll böttene som stannar här känner nice. Ja. Det nästan vi att öll eisen som sitter här ute känner. Ja. Vi vant inte hur långt gitt kursank det är. Ja. En mega god sanker. Ja. Som för synja ordentligt väl vi. Ja, yes, bäst in badnarna. Jesus är bäste vinn. Och det lilla badnen, du måste synja ordentligt väl vi. Hade en sån som tid då väl. Stämmer ju. Ja. Något som dotter är så teckna. Ja, det är så man kan gott. synja tecknmål är man får lära mig att det är ordentligt. Ja, att det här är hade inte ringt alltid. Så Nej. vi borde kunna klara det. Ja, vi får lära kunna inte den är för. Ja. Ja, oha. Hessen han kräver eisen några armbevägelser. Min god är så stora. Stora och starka. Och så ropar man nästan, ja. Och man ropar eisen, ja. Han är så stor. Stora, ja. Ja. Är det klart till det? Stärskor och så är det Ja. så goer. Ja. Och så här, ja. Och så teckna, ja. Super. Ja. Är det klart här hemma eisen? Syns jag ordentligt väl vi. Så stämmer det då. Ja. Min god är så stark
så sterkur og gåur, der ikke som han ikke kan. Min god så stor, så sterkur og gåur, der ikke som han ikke kan. Han vår skapt for spjall og kvandel, heve og stjärnor när rattlar. Min god så stor, så sterkur og gåur, der ikke som han ikke kan. Halt vi må ta en armskjat. Han er så god alltså. Ordentlig godt. Ja, Så stemmer jo i. Og vil jeg stemme ordentlig. Min god så stor, så sterkur og gåur, der ikke som han ikke kan. Min god så stor, så sterkur og gåur, der ikke som han ikke kan. Han vår skapt for spjall og kvandel, heve og stjärnor när rattlar. Min god så stor, så sterkur og gåur, der ikke som han ikke kan. Ja, ordentlig godt. Og fantastisk å eie god som kan alt det. Og han kan hjelpe oss vi ødlån som vi ber om. Og han har skapt heve og fjallet og dalene. Og alt og okken ødel som sitter ødel imisk ut. Ønsken er lykke. Det er helt fantastisk. Helt fantastisk. Ja, det er det. Oi, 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 oi. Så var det det. Ja. Før vi har føinger det, så jeg synes det var sundagsskola. Ja. Vi får lykke, vi tar be omkring skriva bare på Facebook. Hvis det var noe, så kommer vi si det her. Og her var en Ja. som er Herborg, Herborg. som var 4 4 år. Men Og en ånder. en annen som er ikke vil... Og Hanna kan velge seg akkurs. Og Herborg, hon kan velge seg akkurs. Hon kommer sundagsskola neste vei. Yes. Herborg, så vil velge der akkurs her. Ja. Ja. Fint. Så får det synes jeg ordentlig her til lukket at bøtten er så glad. Til lukko, at bøtten er så glad. Vi vikone færen og henta sonn og dæv. Er god ikk og sikne og tætje i hånd. Til lukko, til kjent og trang. Til lukko, at bøtten er så glad. Vi vikone færen og henta sonn og dæv. Er god ikk og sikne og tætje i hånd. Til lukko, til kjent og trang. Klappa så det ikke, ja? Yay. Jeg tror det er snakk hver. Ja. Ja. Klappa for Herborg og Hanne. Og vi får ønske til dere hjertelig at lukke og har en sikning. Og eisen hvis dere andre bøtten her ute i det som har føringer der, eller har føringer der. Lukke til dere. Ja, til lukke til deg. Ja. Her er en sikning. Så får vi det... Synes jeg mer. Oi, Rakul. Nå skal du alltid la røre dere Norrland, ikke? Ja. Nå er det enda mer enn vi det har gjort. Ja. Ha? Her er det nok snakk vi hokse om. Du vet, man skal rekva, og man skal svimme og kæva nye, og så. Man skal hokse nok kjøtt alt, ja? Nemlig. Ja. Så at, så vi håper at det hjelper dere Norrland, ikke? Ja. Er det vi? Så tenk, Yes. er det vi? Ja, det var godt. Og er det vi her hjemme? Kom så. Yay. Deiligt. Yes. Om jeg klatre opp på haksta til. Om jeg klatre opp på haksta til. Så to god og alt du her. Han alla stemmen nær. Rekve. Om jeg rekve ut av stora hel. Om jeg rekve ut av stora hel. Så ta god og alt du her. Han alla stemmen nær. Om jeg svimje kæven i og djupt av havsens båt.
ta Gud og allt du her. Han alla stanene. Jeg køyre, jeg flikker rundt alla vei. Jeg køyre, jeg flikker rundt alla vei. Så ta Gud og allt du her. Han alla stanene. Ja. Ordentlig godt. Og han sier hva det så god her til. Ordentlig godt å vite. Vi kan alltid snakke i han. Ja. Helt av minst, jeg var lydelig til helt av så snett. Eist har vært ute, og eisen har vært inne. Og det var lykka mye, så hørte jeg nok. Ja. Hæ? Det helt fantastisk. Om man helt nere tjattler noen, eller om man oppe i loftet noen. Ja. Understå en flikkvara. Ja. Lengt oppe. Ja. Så det ordentlig godt å vite. Det At han alltid tjokk. Helt sikkert. Ja. Det onke tog, helt at du husker, vekkere, det så kjælet, eller... Jeg vet, det akkur som jeg alltid har sin kjælt for tøyne. Det? Ja. Det? Jeg alltid vet. Det akkur som börjar vi onknars, ja. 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 Tog vi det her det, ha? Det en sinter kjælt. Men det blir ju ganska bättre, förhoppningsvis. Och man ser att vi har haft det nog skott för. Ja, absolut. Vi slapp nog väl. Vi slapp väl. Ja, mångt det kli om vervind, men vi tar öliga nek av vara tacksam för. Alluga väl. Och väckre och det är fantastiskt. Helt fantastiskt. Så ta mot ordla minnas till. Hukte Jarkos väckre och här står det för att räkna sin till sådär, men så vakna upp till sol. Fantastiskt. Ja, det har stått lite big för man kan vara ivraskare först. Det gå. Ja. Mångt det kli om vervind, syns jag ordla härst. Ja. Klia om vevor og vind, og når klia om klæger og mæt, men den vil ikke være en av tegn. Millioner ei heva med og heim, fire atler gaver læra si at heim. Fire atler gaver læra si at heim. Mån drøyma best det som vi njóta det det. Fire atler gaver læra si at heim. Mån det klia utkjønt og vel, og når klia arbeid og løn. Men jeg vil ikke være en av tegn. Millioner ei heva med og heim. Fire atler gaver læra si at heim. Fire atler gaver læra si at heim. Mån drøyma best det som vi njóta det. Fire atler gaver læra si at heim. Ja. Yes. Så det kvarja för är så just stjärnorna. Och det eisen att göra tag. Ja. Längt upp, ha? Ja. Det syns jag det. Här är sån effekt. Börja för det så just stjärnorna. Och se om han som skapte det. Han är vår son, ägpa huxa om, men han glömmer aldrig mer. Börja för det så just stjärnorna. Och se om han som skapte det. Han är vår son, ägpa huxa om, men han glömmer aldrig mer. Han som skapte Solomon och alla stjärnorna.
at han kan lägga ui ett lite människa som för jag för Jesus just stjärnorna och se om han som skapade här han häver så lägga vuxa om men han glömmer allt med fyllt av glädje är ju det tog han älskar mig God i himlen häver sagt att han ska aldrig glömma mig för jag för Jesus just stjärnorna och se om han som skapade det han häver så mycket huxa om men han glömmer allt med Ja. Att nu är kolla. Så gott att veta. Ja, det är aldrig glömmer någon. Ordentligt gott att veta. Det är helt säkert. Fantastiskt. Nu kommer det spännande. Nu är det en söva. Nu kommer Fröjtjer att fortälja oss en söv. Ja. Ska vi fortsätta oss ner bara. Ja, hej bød. Nu får jeg fortelle dere noe søv ut det. Jeg ætler først å spørre om tid når du har sett så skjelte ut i vennen når som bilene kører. Einveis skjelte er råknet vidt at den tid har sett ofta. Hva mest er det skjelte? Det mester at vi må bære køyre at han vei som pøyleren viser. Ja. Og hva henter hvis vi bare later som vi ikke har sett og køyre hin ved? Ja, så kan det hente til at vi får en båt fra politien og må betale til. Det kan også hente at vi gjør så at det kommer en ferslovanlukka. Og det er ikke godt. Og i det skulle vi høre om tveir. Annar, han fer rett av veien og gjør det som han øyre gjør, og han vil bestemme sjølver og gjør det motsatte. De første folkene av hjørene som Gud skapte, de bor i en orstagare, en vøkron orstagare som Gud har skapt. Og jeg vet ikke om du vet hvordan det er ut. Ja, Adam og Eva, nemlig, de bor i orstagaren her som Gud har skapt. Han er også skapt Adam og Eva. Og de hadde da så godt ut som vekre orstagaren. Og tid, Gud har skapt de skulle være sammen med honom, og de skulle gjøre akkurat det som han sier. Men tid, en dagen, ta valgte de at gjøre noe annet. De valgte ikke at akta god, og gjøre noe som de ville sjølve. Og tann dagen ta kom synden inn i heimen. Til Bibelen, hentet boken her. Hon kallar det ta i vidger okkur skøyft at det er synd. Og god han ser øyelig alvorlig på det. Og god han var nødt til å køre det ut ur orstagaren. Da jeg som orstagaren var perfekter. Og her var slett ikke plass for synd inni her. Så de måtte føre ut ur orstagaren. Men God lova i heimen tant dagen at han ville senda en frelsare i heimen en dag.
som för att geva sitt blå så att han kunde täcka synderna borster och vi kunde få fyregeving för våra synder. Han dagen ta Adam och Eva finke sitt första lilla barn, ta kunde dit atla att de var glada. Och de har sikkert steg och beundra den lilla dronjen och de små och fingrarna och tattnar, hur väl han var skaptor. Og de har vært takksom at Gud vil give liv til henne lilla dronjen. Og de sa da, hesen dronkren skal eita Kain. Og stort at du i 18 år så fikk de atter en son, og han og nå gav det navnet Abel. Som dronjen vokso og lærte at genga og tåsa, så gleddes foreldrene iver å sutja der. Og der har vi sikkert haft nekvar spurningar til foreldrene. Hvordan var det og i Årstagern her som tid bo og før? Kunne du fortelle hvordan det var ordentlig der? Ja, det kunne det godt. Her var fantastisk at det. Her vokste blommer, grønnmete og frukttrø var her, og rønt vatten. Vi kunde bara få och atlanta mäten som vi ville häva. Och det var så deilig, livet var så lätt att säga Adam, att det var inte okrut som vaks näkra stene. Ja, det har känt och dronjner allt för väl, hur så trötter papen mänkan var, då han kom atra av marskene. Han hei rødt okrut og arbeid ordentlig hardt, han svartade, og vi først ført her ut av hjelpen. Og tar visste alt om hva det var at være mauer og tistor. Men så sa du da, hvordan blir det til at vi ikke kunne slippe at bygge her meira? Hvor? Og da hever Eva og Adam fortalt dem, sikkert, at det har vært høy at en dagen da gjør det vi noe skøyft. Vi synte av mot gode, og høy kunne vi ikke være her mer. Men god gåer. Han drep et gjort han dagen. Første fer at noe gjør måtte lete liv, og blå måtte renne. Det var til vi vite det synte, og for at vi kunne få klær opp på kroppen. Og Gud, han hever lova at han skal sende en frelsare i heimen som skal teka syndene bort. Og dronjene har sikkert sett for eldre til seg offra til Godvik først, at teka et lamp og letja til altare og offra til God, så minne om til at en dag for frelsaren å komme og gjeva sitt liv og sitt blå. Ta i dronjene var blinde tannæringar, ta for å ta å velge seg arbeid, hva arbeid de skulle for å gjøre. Abel, han ble seia med. Han tog det ordentlig vel at anse etter seien noen, og han har sikkert vært øyelig gående ved de små og lompene til seg, og ganske givet dem og nøvn. Kvønt det løtte han deg ut til grønt græs at ete, og godt vatten å drekke. Og Kain, han der skal i hjørene, var øyelig rasker at arbeide i hjørene. Og han lukket i åkrut, og han plantet i grønnmete og frukt og alt. Og det er sikkert vært øyelig lekkert av familiene da han kom og bjøde i dem lestelige frukt som han har finnet vekse. Så nu det blinder unge menn, og nu for at de selv at offre til Gud. Kain, han kom ved nøkron tingene ur hjørene, som han helt var ordentlig gå. Han kortet denne kurv, og så leier han til av altare. Abel, han får ut til seien til seg, og valgte gjøtla vel og virlige og et godt lamp
som var perfekt og ikke var gale vi. Det drep han og lei av altare. Det stender at Abel, han offrade uttrykk. Tog han troe at Gud får at gjøre det som han er lova. Senda en frelsere. Men Kain, nei, han tog ikke det så tungt. Hette noe godt, og sier han. Hette finnes og slik. Jeg gjør det på min måte, til det er noe godt. Vi minnes til kjelte, ja. God er bestemma at blå skulle flåta hvis man skulle få synda for djeving. Men det var ikke blå i altaren og i offren og Kain. Og tid, kvært man god nå halda Abel og hans herre offer og Kain og hans herre offer? Jo, det stender at god, han tog imot til offren og Abel, men han tog ikke imot til offren og Kain. Og da Kain oppdaget det, at god er tid imot til offren og luttlabajanon Abel, og ikke imot hans herre, da blev han spinnende over. Man sa i anledning noen hos ytterligere av her. Og da god hukte inn i hjertet hans herre, da sa han at det var fullt av synd. Og God sier vi Kain, hvor er du så ytler, og hvor ser du så ytler ut? God visste vel hvor Kain var ytler, og hvor han så ytler ut. Men han ville gjøre Kain en chans at rett. Jeg venter vi og sier, ja, jeg skal gjøre det mater. Men nei, han ville ikke. Kain, han sier stolta og trøska og ønta hjärsta ville ikke take imot kærlega eller fyregjeving fra Gud. I stedet fyre, så blir jeg øvunden at veksa mer og mer innan ujonen, så lesner at han heta i brorsøyn, og han ble mer og mer ytler. Ein dagen, da tar bare var ut av marskene, ensamadler, da leier han av bøtjasøyn og drep han. Nei. Og selv om ånden var her og suttja det, så sa Gud det. Og Gud sier, Kain, hva er bøtjetøyn? Det var det ikke. Nå lyger han eisne. Jeg vet ikke hva bøtjemun er, og skal jeg ansette honom? Det er ikke mot arbeid. Og tid. God, han sier vi, Kain, atter fire, at du gjørst av det her, du blåe fra bøtjetøynen, der råper til mun opp ur hjørene. At det fire at du driver bøtjetøyen, så skal du nå fjakka rundt av hjørene og være heimleiser. Du skal genka rundt og ånka stedene vite av bygva, og lyka med ikke hvordan herst du arbeider på hjørene, så skal du ånka til å få neka at veksa opp ur henne. Og Kain, han sier vi god, nei, hatt det var for herst. Han da straffen var alt overhør. Jeg klarer ikke å bære det. Da er ferdig at fjakka rundt alle stedene, og folk møter meg, og de er ferdig å høre hva jeg har gjort, så ferdig å kunne drepe ham. Øyne for hver kan drepe meg bare. Da sier Gud, da setter Gud et merke av Kain, som gjør det til at ånden kunne drepe Kain. Og de neste versene vi leser er det så syrkelig, då her stender til at Kain, han får bostor fra Asjon Guds. Og som det var syrkelig,
at han hei valgt handan vegen, at genga i måte gode, og ikke færa den samme vegen som Abel. Det er vært nekk bedre, men han ville ikke akta. Tid, hva så vi okkon? Hva skulle vi lære av oss søvn her? Hva vi til ætlandes ned? Jo, Adam og Eva, de var jo okkara første foreldre. Og jeg tror at de synda av, så er det vi ødel født og synd. Vi bør ikke begynne å lære okkon å gjøre okkur skøft. Det er da vi bøyner veien å prøve å gjøre okkur som vi vita vi ikke øye gjøre. Og det er synden som får okkon å gjøre dette her, men God han elskar okkon. Akkurat som han elskar i kajen øysene, så elskar han okkon. Han elskar til meira enn mamma og papetøyen, og meira enn nekar annar, nekrantøy kan for at elska det. Og han vil at du skal komme til hans herre, heim i himmelen her som han bor. Men du kanst ikke komme ved synden uten å hjärsta. Nei, du måst komme til Herren Jesus Kristus. Han han frelseren som god til lov å sende. Han hever vært her. Han ble født i Betlehem. Da han var vaksen, så døg han av krossen og gav sitt blå, 4 te og tøyner sinter. Og god røste han opp av det 3. dagen. Om du nå trøst av han og kommer til hans her og sier, takk Jesus at du døg for meg av krossen. Jeg trykker at du sånne gods. Jeg vil være tøyt på han. Så teker han imot det der. Og han har lov han skal være vitt der. Atler det er. Ångan du være fra der. Amen. Takk for fru Gjersøvna. Nå får vi da synge den sørste sangen. Og han handler om akkurat det som fru Gjersøvna om at be Jesus komme inn i hjertet til seg. Ja, det er akkurat det han handler om. Det er det beste vi kunne gjøre. Det er at be Jesus komme inn i hjertet og at han bygger på i okken. Hvor alle syntes det? Ja. Ja. Kom vi til å kjenne den sangen for det stemmer vi. Ja. Jesus kom inn, Jesus kom inn, kom inn i mitt hjärsta, Jesus, kom inn i det, hvor syndes det, kom inn i mitt hjärsta, Jesus. En av fædret. Jesus kom inn, Jesus kom inn, kom inn i mitt hjärsta, Jesus, kom inn i det, hvor syndes det, kom inn i mitt hjärsta, Jesus. Ja. Ja. Så får vi da takke for okken. Så får vi at... Ja. Ja. Vi søtter oss atter, nu vet jeg ikke hvordan det blir neste vik, men vi får søtter. Men vi gleder oss ødelførende, søtter det kunne ødel atter her, søndagsskolen. Ja. Ja, takk for Takk det. kjærlighet. Takk for det. Og Jesus for at du kom. Ja. Bye.